Inne. Så vi går inn på her hele tiden, så vi rett på spiller. Kom på siden av den. Legg opp plassen til dere selv. Fint. Pause. Nå skal vi jobbe litt med samarbeid med strekspiller. I en helt vanlig russeroppstart. Litt det der for å åpne russeren ordentlig. Så jeg skal ha strek. Så kan jeg få en venstrehent. Som du, kan stå i forsvar. Og en til i forsvar. Ta på vest forsvaret. Samme oppå her. Bara den stå. Bara en strek her. Tar vi noe venstre ut i forsvar, så det fint. Kim, kan du gå i forsvar? Tar du forsvar? Vi to, ja. Ok. Ja. Samme. Spill opp dagen. Fikk vi en forsvarsspiller til her, eller? Innenfor teipen. Bare vanlig russeroppstart. Sørg for at dere bruker hele området nå, gutta. Det er mye plass å spille på. Bare ta her, gutta. Bytter vi bare siden. En fin bevegelse, kjempebra bevegelse. Bare få truffet sperra der, så det kjempefint. Åpne opp, Lindbo. Masse, han treffer godt der i sperra. Skjønner du? Nå trykker jeg dem, nå trykker jeg dem, nå trykker vi han utover. Kom et skritt, kom et skritt. Der, da skal du jogge meg sitt inn, altså. Du en halv meter ifra hele tiden. Ok? Du skal være borte i kroppen den hele tiden. Når han tar det steget ut av midten, så skal du være der. Og ta han. Åpne opp. Vi har hele veien borte i midten her. Hold avstand vår, så vi kommer rundt, folkens. Hold avstand. Fint. Der, ja, det bra. Flott. Treffer du godt. Bare ikke ta den for tidlig, eller ikke stå og slåss med den inn på streken. Vent på mulighetene. Der, ja, fint. Strålende. Åh,
åpne opp, du har mer og mer plass å bruke på. Åpne opp, så fjerne på søkkelet. Litt det samme som til å starte med gutta, true rommet på utsida her, sånn at du må ta et steg ut, ikke sant? Du skal sperre oss hit, så skal vi rulle. Det flatt, fint. Flytter vi oss over dit i så fall, kom igjen. Det skal ikke bli så jævlig grunn, for du klarer ikke å bruke plassen der. Du bruker bare en tredjedel av plassen nesten. Ja. Gå borte dit. Så du går for grunn til å begynne med. Bytter vi litt i forsvar. Bytt i forsvar oppi der. Vi jobber med det samme som vi startet med innan. Altså, vi jobber med å få flyttet forsvarsspilleren ut av banen, få sotte i speire på og få åpnet rommet. Nå fortsetter litt. Fint. Bruk enda mer plass, gjør han stusta gjerne ned, og så bruk plassen. Bruk området. Det er bedre. Bruker du rom. Bra. Ja.